Velkommen. Vi skal nå se litt på prosentregning. Prosentregning er en veldig mye brukt gren av matematikken, og brukes på mange områder. Men la oss først se på hva prosent egentlig betyr. Prosent, det betyr en hundredel. Og når vi regner med prosent, så tar vi alltid og deler inn det vi skal se på i 100 deler. Slik at enten det er penger, eller det er nivået på en bensintank, eller hva som helst, så deler vi inn det vi skal se på i 100 like store deler. Og så angir vi da prosentandelen i antallet av disse hundredelene. Så da en bensintank som er halvfull, for eksempel, da vil den ha 50% bensin igjen. Og det er uavhengig om den er på 1 liter, eller 5 liter, eller 1000 liter. Så 1% av 100, det vil da typisk være 1. 1% av 1000, det vil da være 10. Og så videre, og så videre. Så prosent er en veldig grei måte å angi hvor mye man har igjen av noe, uavhengig av utgangspunktet eller mengden man ser på. La oss ta et lite eksempel. Hvor mye er 25% av 200 kroner. Det vi gjør da, er at vi deler inn denne 200-lappen i 100 like store deler. Så vi tar 200 kroner og deler på 100. Vi ønsker ikke å finne ut hvor mye en hundredel av denne 200-lappen var. Vi ønsker å finne ut hvor mye 25 hundredeler av denne 200-lappen var. Eller 25% om du vil. Og det, hvis vi regner ut det, bør bli 50 kroner. Hvis vi ser litt nærmere på det vi gjør her, så ser du at vi har 25 delt på 100. Det kalles for prosentfaktor. Og prosentfaktor er en litt enklere måte når vi skal regne med prosent. Det er rett og slett bare tallet i prosent. I vårt eksempel så hadde vi da 25%. Så hvis vi da tar 25, altså prosenttallet, og deler på 100, da får man 0,25. Da er det tallet, det kalles for prosentfaktor. Måten man bruker prosentfaktoren på, det er hvis vi tar samme oppgave, vi skal ta finne ut hva 25% av 200 kroner er, så ganger vi bare tallet med prosentfaktoren, og da får vi også 50 kroner. Så det var en kort repetisjon av prosentregning.